Taus publikum, en fantastisk prestasjon av denne store idrettsmannen. Jan Olav Beitmyhren, første mål i Birkebeinerrittet 2011. Velkommen, Jan Olav. Og tiden skal du få aldeles straks. Jeg vil starte med å si gratulerer med å komme første mål. Tusen takk. Hvordan har turen vært over fjellet? Den er sånn, det er jo tungt, og han må knive og virkelig gå i kjelleren etter hvert. Men når du ligger først og på en måte er offensiv og tenker kun en vei, og det er fremover, så på en måte glemmer du det litt. Så jeg har hatt en fin tur. Jeg har aldri på en måte vært kramper eller noe uheld eller noen ting sånn. Så sånn sett har det gått veldig bra. Hvilke mål hadde du før start i dag? Jeg har å vinne klassa. Hvilke deler av løypa var din sterkeste? Ja, min sterkeste er nok utforkjøringene og de tekniske partiene, det er det jo. Ja. Hvordan synes du forholdene var? Det var helt greie. Med såpass mye regn som har vært de siste tida, så blir det jo litt klinete, men vi kjører terrengsykkel, vi er i terrenget, og det er ulikt underlag, og det må man beherske. Var det spesielt parti du likte best? Nei, jeg liker det egentlig terrengpartiene da, når det er litt mer teknisk krevende enn å bare sitte på grus og dunke gir. Det er det jo. Hvor mange var det du startet med? Vi var en par-300 i klassen, tenker jeg, og så ble vi fort 12-15 stykker etter 10 kilometer, og så var vi to stykker etter en 15, og så var vi to frem til Sjusjøen, og så var jeg alene der i freien. Tusen takk! Takk for det!